Da tenkte jeg vi skulle kanskje lage noe annet enn hverdagsmiddag, så da har jeg fått noen forslag på at noen har lyst til å se noe helgemat. Så i dag tenkte jeg vi skulle lage kyllingklubber med hjemmelaget hot sauce og slottspoteter. Og det er godt, det er sykt godt. Så det vi begynner med, vi begynner med å lage sausen, så setter jeg på potetene, og så på et eller annet tidspunkt her så må jeg få inn kyllingvingene. Det blir sånn, jeg har ikke helt timinga, men det klarer vi. Men i hvert fall, for å lage hotsaucen, den er veldig enkel. Hot sauce er i utgangspunktet hvitvinseddik, salt, hvitløk og hvitløkspulver. Og chilien. That's it. Koker det ned, lar det få lov å stå og koke litt. En 20 minutter, halvtime. Så kjører jeg det i foodprosessoren. Så blir det sausen. Da har vi laget en hot sauce, men vi skal i utgangspunktet ha en wing sauce. Da tar vi hot saucen og blander med smør. Hei. Smør er svaret på alt. Slottspotetene skjærer jeg bare ned i båter, og så koker jeg det litt før jeg setter inn i ovnen. Kyllingvingene lager jeg en eller kylling, du kan bruke kyllingvinger eller kyllingklubber. Jeg er personlig mest glad i kyllingklubber. Disse. Og da lager jeg en rub selv, en dry rub, som jeg blander inn i. Og i den så er det, skal vi se om vi greier her da. Det er, oppskriften står under. Det er spisskummin, ingefær, hvitløk, paprika, løkpulver, oregano, chili, salt og sukker. Dritlett. Sånn oppskriften står under, ja. Og så serverer vi ved siden av sånne stangselleri, som vi også skal gjøre litt mens de blir gode. Ikke noe vanskelig greie, men de skal skrelles. Det er ikke så mange som tenker på. Men når vi gjør det, så blir de helt fantastiske. Og oppi alt dette her så er det smør. Og det er også lime i hotsaucen. Hva liker du? Vi ordner det underveis. Yes, da gleder vi til. Da begynner jeg med hotsaucen, bare for å få på den. Da begynner vi bare med å skjære ca. 10 chili i en kasserolle. Liten, den trenger ikke så stor. Og den trenger ikke være så smått skjært, for det her skal kokes ned og bare bli mykt, så bare vi får skjært det ned. Tar av selvfølgelig enden, men lar steinene være i. Og det her blir ikke en fryktelig sterk hot sauce. Her kan du selvfølgelig velge å bruke akkurat hvor sterk chili du vil. Jeg anbefaler en Carolina Reaper, eller 2. Nei. Jeg kan forresten se, jeg vet aldri hvor er den. Er det der, eller er det der? Jeg tror det er der, jeg. Der. Skal jeg legge en link til det. Så kan du se jeg spiser det, så det er ikke noe særlig å ha i hot saucen, tror jeg da. Men her kan du jo lage en så mucho picante du vil, holdt jeg på å si. Så, ja, det er jo egentlig veldig enkelt. Det er noe av det enkleste. Det jeg gjør nå, skulle vel strengt tatt vært cayennepepper, men det fant jeg ikke noe sted for da, så er det vanlig rød chili. Og da kommer det til å ligne veldig på en Frank's Red Hot, hvis vi har vært borti den før. Den blir litt mildere, faktisk. Ja. Sånn. Oppi den nå. 3 desiliter. Vi venter litt. Ikke det. Ikke enda. Så skal vi ha, jeg tror det er, jeg bruker som regel 3 hvitløksfedd. Spørs hvor mye du lager. Du kan lage den her 3 og 4 ganger så mye. Og den holder lenge. Hvis jeg skal ha den lenge i kjøleskapet, så hender jeg tar litt sitronsyre i. For å få den til å holde ekstra lenge. Men de holder en god stund. I hvert fall en uke. Men så er det som alt annet her i verden da. Det er bare å smake på det for å kjenne om det er etbart eller ikke. Det har jeg funnet ut the hard way, holdt jeg på å si. Sånn. Og så en lille squeeze med lime. Da tror jeg ikke vi trenger
en hel en, men en halv lime. Forrige gang jeg gjorde det her, så ble den litt vel syrlig. Sånn. 1 teskje med salt og 1 teskje med hvitløkspulver. Fy faen. Åh, det er så sirup. Sånn. Og 3 dl med vanlig matlagingseddik. Sånn. Så rører vi litt i det. Bare for å få det til å blande seg ut. Det ser jo ut som heksebrygg. Sånn, og så setter jeg det på plata og koker. Og i på litt for å få kokt den opp. Der, og så tar vi potetene. Potetene har jeg bare vasket. Og så skjærer jeg de i båter. Enkelt og greit. Så jeg deler bare ned på midten, og båt. Ikke for små. La det være litt size på de. Sånn. Så er det en mellomting mellom kokt og stekt potet. Jeg tar også og lager de her i stekepanna i utgangspunktet. Men jeg koker alltid litt først, så det er jeg sikker på at de blir myke igjen. Og da har vi vel begynt å lære nå. Når vi har skjært i poteter, så kommer stivelsen ut. Så den vil vi skylle. Og selvfølgelig, når vi koker poteter på den måten her, så må vi ha salt i vannet med en gang. Supert, da er det bare å la det stå og koke litt, komme i gang, og så begynner vi på kyllingvingene. De skal krydres, og det jeg gjør da tar jeg det krydderet jeg har laget sammen her. Det tar jeg den posen det kom i, og bare tar vingene oppi posen, og så tar jeg krydder oppi, og så rister jeg som en gærning. Men en liten, vent litt nå. Det jeg pleier å gjøre med det krydderet, det er at jeg blander det med 3 til 4 spiseskjeer med maisennamel. Til maisstivelse. For da crisper det opp skinnet på vingene eller klubbene. Sånn. Og så er det da vingene i posen oppi det her. Og så riste. Jeg takker det. Så slipper jeg å vaske den, for du kan jo banne på at du mister deg i vingen nå. Tror du ikke det? Sånn. Dry rub oppi. Sånn. Shake it like you mean it. Sånn. Og da ser de helt syke ut. Yeah. Våtvaskmaskin ferdig også. Sånn, så legger jeg de på en plate og setter de i ovnen på 200 grader. 200 grader cirka. Da har jeg bare fått laget de her. Kjempefine. Så skal de inn i ovnen snart. De skal stå 3 kvarter, mens potetene skal stå cirka en halvtime. På 200 grader, ish. Jeg bruker luftputeovn. Bruker varm luftsarm. Herregud. Ja, bra. Sånn tidsmessig nå, så klemmer jeg kyllingvingene i ovnen på 200 grader, og så tar vi potetene veldig snart.
så gjenstår da bare poteten i. Da har vi fått helt vannet av potetene. Skal jeg bare ha de på stekeplata for å få de inn i ovnen. Men her er det jo selvfølgelig et lite triks her også for å få det her velsmakende. Jeg får de litt utover først, så ikke de ligger så inntil hverandre. Og når jeg gjør det med en gaffel, så blir de sånn hakkete liksom, eller de blir sånn rufsete. Hva skal jeg kalle det da? Ikke helt hva jeg skal kalle det. Men i hvert fall, det blir jækla godt når det blir stekt. Nam-nam. Sånn, og så skal jeg ha litt smør. Så må jeg bare klemme liksom litt sånn, så det ligger litt smør rundt omkring her. Da bruker jeg bare rene hender til det liksom da. Men jeg tar ikke noe salt på nå, før de er ferdig stekt. Det er lettest, synes jeg. Prøver ikke å få for mange poteter til å ligge oppå hverandre. Sånn, da ryker de i ovnen fort som bare det. Skal vi se. Og da er det jo bare å smøre seg da med den berømte tålmodigheten. Det er ikke så lenge igjen nå, så er vi der. Sausen koker fortsatt og koker ned. Den skal vi da selvfølgelig ta og ordne helt til slutt. Og koke opp med, eller vi er fader ikke så langt unna. Jeg tenker vi kan ta det nå, ja, med en gang. Det gjør vi. Skal vi se, da tar jeg bort den her. Da trenger jeg en slik en. Så vi greier å se den da. Får vi noe inntrykk av den? Hvis jeg gjør, kanskje jeg flytter litt på den. Bear with me. Der har vi litt sånn inntrykk. Der har vi litt inntrykk av den. Og det er enkelt og greit å gjøre nå. Så tar jeg bare sausen oppi her. Alt sammen. Passer nesa. Sett på lokket. Gud forby sett på lokket før vi gjør det her. Og så fyrer vi inn og lar den stå. Og jeg lar den stå en stund! Særlig. Der tenker jeg vi var. Så skal vi smelte litt smør. Jeg sa 150 gram, men jeg er faktisk litt redd for at 150 gram er litt for mye. Så vi går ned på 100. Vi går ned til 100 først, og så ser vi hvordan det ser ut. Så det eneste vi skal gjøre nå er å smelte smøret, helle sausen over. Skal jeg bare sjekke om jeg må justere den. Det kan jeg egentlig gjøre etterpå. Jeg gjør det etterpå. Vi justerer den etterpå, tenker jeg. Så da kan du teoretisk sett, hvis du skal lage deg en wing sauce i stedet for en... Hvis du har kjøpt en hot sauce, så kan du blande den med smør og litt ekstra hvitløk. Men vi har ekstra hvitløk i vår, og når vi er i hot saucen. Og når vi er ferdig med den nå, så heller vi bare over, og så rører vi inn så den blander seg godt, og så sjekker vi hvor vi er. Det her skal ikke brennes da, det skal bare smeltes ned. Det her kommer til å funke mye bra da. Mye bra da. Sånn, da har den smeltet ned. Da heller jeg sausen over. Og det gikk veldig fort. Så det er jo supert. Vi trenger vel, ja. Vi tar en smak på den. Det var godt! Litt mer salt bare. Bitter. Nei. Det er ikke salt, det er lime. Jeg har en halv lime her. Jeg tar en halv
halv lime til, altså en kvart en til, og bare sånn. Og hvis det fortsatt kjennes ut ofte når mat mangler salt, så kan det lønne seg å ta i noe surt sitron, et eller annet. Skal jeg smake på nå, skal jeg sjekke. Nei, den var det. Ikke mer salt. Det var sitronen det manglet. Nå er vi der. Nydelig, nydelig, nydelig. Yes, da slår jeg ned varmen på den, og så kan den bare få lov å varme seg opp, eller holde seg. Da venter vi bare på det andre, så skal vi dandere det opp. Jeg skal ta og ordne med stangsellerien også. Da gjenstår bare stangsellerien. Jeg kan tenke meg at vi trenger cirka 2 sånne til hver. Vi er 3 stykker som spiser i dag. Ja, guttungen er ikke så glad i det. Jeg lager 4 stykker. Skjærer av toppene. Skjærer av bånd. Sånn. Og så skreller jeg de, og det jeg pleier å gjøre, jeg pleier å skrelle de, for det her er så trevlete. Det tar jeg bare av sånn. Enkelt og greit. Sånn. Da tar vi ut vingene først, for å få tossa de i sausen. Da må jeg ha sånne. Da må jeg ha sånne. Så skrur jeg opp temperaturen litt på potetene med grillen på for å få litt farge på de. De er jo ferdige i utgangspunktet, så nå bare blitser vi de til slutt. Sånn, da skal vi ha noe oppi her. Skal vi se hvor mange vinger vi vil ha da. Mange vinger er i en porsjon. 8, 10. 8, 10. Skal vi begynne på 8? Hør på de, ja. Fy faen. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vi går for 10, 10 er en fin porsjon, synes jeg. 10, sånn. Da er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9 da. 9 til hver, da er det til 4. Sånn, litt saus oppi der. Ikke for mye. Den er ikke sterk da, som sagt. Da må du ha noe sterkere pepper i, ikke sant? Sånn. Sånn. Tallerken. Så begynner vi å legge opp. Skal jeg få ut poteten også. Da legger vi opp, begynner vi med potetene. Vingene. Og stangsellerien. Sånn, da har vi den. Enkel, god mat. Super god mat. Kos dere. God helg.